men så har det plutselig kommet oppdateringer om at en rekke gisler og gisseltagere skal være drept. Ja, nå ser det veldig alvorlig ut. Også med alle forbehold, da. Med alle mulige forbehold, så er det da kommet melding om at da de algeriske myndighetene, forsvaret der, har da gått i angrep på gisseltagerne. Og de angivelig har bombet en kolonne med biler, hvor da gisseltagerne forsøkte å flykte med gisler ombord, med alle forbehold. Og så har de hatt da angrepshelikoptere fra regjeringen og fra Algerie, som da bombet denne kolonnen. Og i den aksjonen så er da, sies det, 34 av gislene døde, og 15 av gisseltagerne. Så det er da en kjempealvorlig sak, hvis det er sant. Og hvor mange nordmenn som da, fra Statoil, som er blant de 35 drepte gislene, det vet vi jo ikke. Men det skulle jo ha vært, ja, vært 41 gisler til sammen igjen. Etter, de sa at det skulle være 7 igjen. Så var det noen som hadde stukket av, og så videre, så det har vært veldig flytende hele tiden. Men det som da virkelig er skummelt, det er at hvis den aksjonen har vært gjennomført, og hvis da 34 gisler er drept, og 15 gisseltagere er drept, så er det en alvorlig og stor sak akkurat nå. Så det er på en måte, det er mye verre enn det da Helge Lund trodde, da han kom med disse ordene her. Men det er jo ganske uvanlig å gå til aksjoner hvor gislene ender opp blant offrene. Ja, det er veldig sjeldent. I de aller fleste tilfeller så betaler man løsesummer for da på en måte at disse gisseltakerne, de er ute til penger for å kjøpe våpen eller drive krig eller hva det måtte være. Og jeg vil jo tro, og jeg antar at norske regjering har forhandlet der nede allerede fra Utenriksdepartementet, som skulle si hvor mye Norge var villig til å betale sammen med Statoil for å få disse gislene fri. Helt sikkert, og det var jo da mange nasjonaliteter som var blant gislene, ikke bare norske. Vi trodde jo lenge at det bare var nordmenn der, men også viste at det var over 40 stykker, og det var alle, veldig mange nasjonaliteter, britiske, amerikanske og andre. Men her ser det ut som da, jeg hørte på presidenten i går, og han sa det at vi forhandler ikke med terrorister, aldri. Og da kunne man jo ane kanskje at det ville skje et eller annet, og han har da åpenbart gitt beskjed til sine styrker om å gå til aksjon og ta gisseltagerne. Og samtidig har da tilsynelatende da 34 da gisler blitt drept, og det er jo kjempealvorlig og veldig uvanlig, vil jeg si. Og motivet kan være så mange, men han da har på en måte det motivet at det skal ikke lønnes å ta gisler. Da går han til angrep, og her i dette tilfellet så har da så mange gisler blitt drept, og det er, ja, det er en katastrofe, men det kan ikke sitte i Oslo og dømme hva den algeriske regjeringen gjør. Det kan ikke. Men det er dramatisk forskjellig fra det Helge Lund trodde, da han på en måte tenkte på de familien og de andre som satt hjemme, og håpet at dette skulle gå bra. Nå er det åpenbart noe som har gått alvorlig feil. Og det er klart det er en politisk sak for Statoil, men det er ikke så mye en forretningssak for Statoil. Eller tror du at det vil få folk til å bli forsiktigere med å operere i Algerie? Det vet man ikke, og det er altså... mange sier hvorfor er man den type land i det hele tatt? Hvorfor er man i Aserbajdsjan, og hvorfor er man i Algerie, hvorfor er man i Nigeria og så videre? Men altså, norske oljeinteresser vil være verden over, det er jeg helt sikker på i lang tid fremover. Men dette her vil jo kanskje skremme noen fra å ta arbeid i den type land. Og dette er en katastrofe. Altså hvis det er sant så er det en katastrofe, men vi vet jo ikke, det er ikke bekreftet. Dette får man kanskje i Norge ikke vite før på Dagsrevyen i kveld, ikke sant? Klokken 7 eller 6:30 på TV 2. Men meldingene akkurat nå ser helt forferdelig ut. Ja. Det var Statoil. Oslo Børs ellers, ja, Oslo Børs der er, ser det betraktelig lysere ut. Oslo Børs er veldig positiv der. Og nå er altså Oslo Børs opp nesten 1%. Det er det samme bildet som vi har i resten av Europa. Og så kan man spørre hvorfor fra klokken 2 cirka begynte å gå. Og hvorfor begynte børsen å gå både i Europa og på Oslo Børs, aksjekursen å gå. Og det er USA. Ja, jeg har ikke funnet noen andre faktorer enn at det har kommet gode makrotall fra USA. Det har kommet gode tall fra boligbyggingen, det har kommet gode tall fra arbeidsmarkedet. Og de to tingene er de som ofte trigger alt borti Amerika. Så det er igangsatt så mye flere boliger nå enn det var for et år siden, at man nesten ikke tror tallene. Og de som søker da ledighetstrygd, det er veldig få i forhold til hva man forventet. Det er nede på 330 000 det nivået der. Så to gode makrotall, det var nok til liksom at alle verdens børser tenkte at vel, nå er vi kanskje ute av resesjon, nå er vi kanskje ute av de dårlige tidene. Det er vi selvfølgelig ikke. Men vi har jo ikke sett så lave jobless claims-tall siden første halvår 2008. Og det er klart, det er jo ekstremt viktig for at amerikanske forbrukere skal få opp forbruket sitt. Og derfor så går aksjekursene fra klokka 2 gått rett opp. Men før det, i dag, så var det ganske interessant, da var både Telenor og DNB var opp over 2%, DNB var opp 2,5%, Telenor 2%. Før dette skjedde, etterpå har det ikke vært noe særlig drag i det, men de to store, tunge aksjene der var opp lenge før disse meldingene kom. Så det var veldig positivt. Så hadde vi en klar taper,
Det var Norsk Hydro, var fortsatt ned 2% i dag. Men så etter at dette skjedde, så har Hydro på en måte fått litt mer løft. Og nå det, da jeg gikk i studio, så var Hydro bare ned 1%. Men 2% til var ikke noe særlig bra. Da lå kursen rundt 27 kroner. REC var ned 4-5% i dag. Omfattes rundt 1 krone. Så har plutselig REC blitt litt bedre også. Så, altså, Marine Harvest er opp 2% i dag. Det er veldig positivt. Det er på grunn av at lakseprisen skal bli høyere. Tilbudssiden blir, blir lavere. Og folk vil ha norsk laks. Hele verden står i kø. Så Marine Harvest, som verdens største oppdretter, var opp. Så vi hadde Telenor opp 2%, DNB Nord over 2%, Marine Harvest 2%. Og så hadde vi et stort, tungt selskap som Hydro litt ned, men nå er det bedre. Det er vel beholdninger i dag, tenker jeg. Så det er jo litt, litt interessant da, å se at investorene i markedet kanskje bare klarer å håndtere to nyheter, mens det som da var den negative nyheten i går, og som kanskje var litt fokus i går, det her med budsjettavtaler og budsjettforhandlinger. Og det er borte akkurat nå. Det er borte nå. Men det er fordi at man leter jo til alle våre gjester, og så sier alltid at de ser noen nye ting i horisonten i USA, litt i Kina og sånn. Så man leter jo til ting, men disse maktene var, hvis de er korrekte, så var de veldig sterke. Det betyr at folk begynner å bygge hus og boliger i USA igjen, og det har masse å si for boligformuen. Og hvis folk får mer formue i boliger, så vil de bruke mer penger, som Helene var inne på. Så dette er positivt. Og det at arbeidsmarkedet er klart bedre, det var også bra å si at markedet har tappa litt i dag. Og jeg vet ikke om det er det også som har ført til at man har fått mye høyere rater i tørrlastsektoren. At folk tror at alt har blitt bedre i økonomien. Men alt dette er nesten uviktig i forhold til den, altså børsen er litt opp 1% nesten, men det er uviktig i forhold til den katastrofen hvis det er 34 gister som er drept i Algerie, som vi da ikke kan bekrefte, men som vi tror akkurat nå. Vi må jo nevne også Wentworth Resources, som var vinneren på mandag tirsdag, og som også er vinneren i dag. 20% i dag også. Ja. Et lite selskap, men det er vinneren i dag også. Så der har vår gjest, han har truffet ganske bra. Ja. Veldig bra. Ja, vi kan godt si navnet på den. Stig Myrseth, som kanskje var den beste forvalteren i fjor i det hele tatt. Jeg husker ikke alle forvalterne og alle resultatene, men han var så langt foran de fleste, tror jeg, at han var klar vinner. Og så fant han da et bitte lite selskap som han trodde på. Og nå har det snart dobblet seg. Og det har nesten dobblet seg siden han sa det. Stig Myrseth er ofte vår gjest. Han er veldig god. Skal vi ikke ha ham på mandag, ikke det? Ja, tirsdag. Han måtte bytte i dag. Ja, ja, mandag tirsdag neste uke er Stig Myrseth her. Og han har sikkert noen gode råd til våre seere også, det er jeg helt sikker på. Det har han. Og så forteller han at inspirasjonen til denne nye gode porteføljen, den kom faktisk fra Finansavisen. Innsideporteføljen, han har kopiert den. Han kopierer ikke, jeg har ikke tatt selskapet, men han har kopiert det at han har kopiert det faktum som jeg fant på for 17 år siden, nemlig at innsiderne, de som må melde sine handler til Oslo Børs fordi de sitter i innsiderposisjon, enten i styret eller på andre steder. Det er en del utvalgte mennesker som må gjøre det. De må anta at de har mer informasjon enn markedet. De må melde hva de gjør. Og så har vi da plukket ut, blant de som melder inn disse innsiderne, har vi plukket ut aksjer og laget en portefølje hver uke i 17 år. Og i 16 år så har det slått markedet. Og Stig Myrseth har da åpenbart funnet at hvis han kombinerer den teknikken med å plukke blant innsidemeldingene og bruke sitt eget smartness og kløkt, så kunne han lage en egen portefølje for det, og den har startet veldig bra da. Ja. Og dette var hovednyhetene på Oslo Børs i dag, etter vinner- og taperlisten på børsen.